Vi må ha en ordentlig intro, vi må ha en ordentlig intro litt, ok? Hva på introen som var det? Hey guys! Exakt samme idé! Drip! Bonne! Den fri rett fra oss, det blir litt stygg. Ja. Haha! Du er fint. Ikke er fint. Han var fucking... Han må jo snipe i hodet. Man skjer... Og der kommer han! Gå til det, skjøp! Ok. En deep space bør være snill mot. Kjør! Og så finner ikke han. Du kjørte på det, jævel! Rett! Jeg kjørte han over! Holy shit! Du er fette heldig! Du er så jævlig heldig! Nei, men jeg redder dere! Du kjørte over han, det er så fette bra! Dans igjen! Fuck my boys! Stopp! Bilen sprenger! Wee! Ok, nå er han... Kom igjen, jeg tar deg, han går! Jeg ser bare... Han vil ha kjøret ned! Han går tilbake til! Ha det! Nei, faen, det var en bag! Magnus, sorry. Jeg tok du damage i det hele tatt. Ram! Yeee! Skal... Nettopp. Du skulle ikke ha stått foran bilen min. Det var din feil. Du blir som sagt av en sikker. Magnus. Neste gang du avbryt, så smell det. Da ryk hodet ditt. Det her er litt av en runde, altså. Nei! Magnus! Faen! Magnus! I helvete av det. Ok, Magnus. Okay. Ja, det er ikke lov å teame, ass. Nei, vi teamer ikke. Ai! Jeg drepte syken! Så klart! Begge pikker samtidig! Andreas, du kan vinne! Shut the fuck up, Magnus. Så, Håkon, hva skal du gjøre med denne serien? Hold it close! Første vin! Nice. Hva fuck, yeah!